Kan du hele lista? Har du? Jeg har hele greia jeg nå. Har du hele greia? Ja. Har du giddet å delte med oss? Kan du dele med klassen, kanskje? Altså, vær så til. Ja, det det. Åh, nå det to som vet det. Jeg vet ikke. Nei, nei, men du jo bare en vanlig aviskasseoppsetter. Ja, det sånn. Well, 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 well. Thank you, thank you. Yeah, yeah, yeah. Well, la la la. Well, well. Are you done? Well, since my baby left me, well, I found a new place to dwell. It's down at the end of lonely street at Heartbeat Hotel. I'll be so lonely, baby. I'll be so lonely. I'll be so lonely, I can die. Well, although it's always crowded, you still can find some room for broken-hearted lovers. Just a quiver in the room. Thank you, Ty. All right, thank you, Ty, baby. Thank you, thank you, thank you. Yay! Fantastisk! Har noen sagt at du ligner på Elvis? Ovenfra. Ja, nei, jeg tenkte at du ikke hadde det, nei. Nei, men veldig morsomt og veldig, veldig bra. Takk for det. Bon du spørsmål. Ligner litt på han Thomas Gjertsen, du. Ja. Bakfra.